Jeg vet ikke hvordan dere har det med koldtbord, men jeg synes ofte de en pest og en plage. Vi som mye ute på turné, vi treffer alltid som koldtbord en gang iblant. Og jeg har i gang med å skrive bok om matvaner på turnéen. Den skal hette «Kjøtt jeg har møtt». Hadde jeg tenkt. Men altså disse koldtbordene, grunnen til at jeg skeptisk til dem, er at man vet jo aldri hvor maten har vært på forhånd. Og nå jo koldtbord en forholdsvis gammel oppfinnelse. Det ble funnet opp en gang på 60-tallet, altså 960-tallet. Den gangen hadde jo ikke så mye å velge mellom. Når det gjaldt fugl, så spiste vikingene stort sett det de kunne daske ned med en våt lang underbukse. Det var kramsfugl, det var så mange slags fink, bokfink, dritfink, skolefink, ikke fullt så fink, og en og annen svart og hvit høsthakefjert. Når det gjaldt fisk, derimot, hadde de litt mer å velge mellom. De åt kolje, hølje, delje, klirpe, plyndre, dundre, håkjæring og galkjæring. Da fikk de galkjæring på 200 kilo, så hadde de mat et år. Drikke til maten, skål. Når det gjelder gravet mat, så har vi også tradisjoner tilbake til vikingetiden. Gravlaks, gravet reinsdyrkjøtt og lignende. Og det var jo slik at når de skulle begrave en konge stor, som det står i sangen den gangen, så lagde de jo en gravhau. Oppi der la de like av kongen, kniv og gaffel, skjold og spyd, nips, pyntegjenstander og lignende. Og så heivde de opp en laks eller to, slik at han kunne ha litt niste på vei til Valhall. Så lukket de graven igjen, haugen altså, og så gikk tiden. Og etter noen år så kanskje det kom et uår, og noen tenkte faen heller, og så grov de laksen ut igjen. Vi kan lese mer om dette i Snurres kongesaker på side 239, om hvordan Harald Jordfjese kom til S-lager på Testiklestad for å lage festbankett på restene av bondehæren. De sto oppmarsjert på hver sin side av midtstreken. Det var bondehæren på den ene siden, anført av Tore Hund, og på den andre siden av midtstreken sto altså kongsmennene oppmarsjert. De skulle diskutere landbrukspolitikk, og hadde tatt med tung spiseredskap. Tore Hund var meget durkdreven. Han hadde drevet med durk i mange år. På det meste hadde han 400 durk stående på bås. Durken var faktisk det første husdyr i norsk historie. Det er faktisk hulmalerier helt tilbake til yngre steinalder, altså småsteinalderen, som viser dette. Ja, vi har, for de uinnvidde, så har vi altså tre steinalder i Norge. Vi har småsteinalderen, og så har vi mellomsteinalderen, og så har vi da senere steinalder, som var på klubbsju fra 1963 frem til 1948. Så var det. På den andre siden av midtstreken stod jo kongsmennen oppmarsjert med Olav den Deilige i spissen. Han var, som dere husker, litt sånn. Og han hadde med seg Harald Hårføner, som også var sånn. Olav Trygg var sånn. Harald Sverre sånn. Og Jan Thomas i hvert fall sånn. Alle sto oppmarsjert. Klare til hugg. Men allerede under aperitiffen begynte det å ulme. En hirdmann hadde tiltusket seg en pose friterte adamsepler fra en bonde som hadde vunnet den i vikinglotto. Og dermed startet rabaldret. Det begynte med frittstående håndgemeng, vanskelighetsgrad 5,9. Altså, se moment. Fortsatte så med kjempesleng, opp i håndstående, kvelertakskifte, overarmsbrudd, dobbelt kropert lårhals med skru, 180 grads vending, stående fråde, dødt nedslag, to indre blødninger og vekk med. Etter første omgang gikk Tore Hund i garderoben og slikket sine sår. Kongen, derimot, hadde folk til slikt. Ja, det var en ordentlig grise. Olav tok da de benene han hadde igjen fatt og flyttet på den halsen han hadde igjen over hodet, før han ble sklitaklet i bakrommet av Tore Hund, som ga kongen T-banesår med en tilbudspølse som hadde ligget 200 år over datostemplingen. Under seiersbanketten etterpå ble det servert ting vi skal være glad for om man ikke får servert i kantina her i NRK. Det ble servert nemlig hel grillet oddekalv i folkesky og mandelfjernepudding i tilbakevirkende kraft. Tenk på det neste gang dere setter dere til et koldtbord.